Det er ikke noe som trigger meg mer enn noe dårlig dritt. Ja, for jeg bare sitter krokbøyd hele tiden, da. Nå skal jeg få dritt på. Medisinen min holder på å gå ut av systemet, og da kommer irriterte meg fram. Svorn. Halleluja. Ja, her er... Men ja, nå er det lenge siden jeg har gjort en sit-down-video. Jeg sverger, jeg hadde nettopp håret min, men nå finner jeg den ikke igjen. Ja, ja. Men ja! Det er så lenge siden jeg har gjort det her nå, at jeg føler meg helt rusten. Det er jo mye som har skjedd. I dag så er det mandag den 12. desember. Og den 1. august flytta jeg fra kollektiv i Bogstadveien. Så det har gått 4 måneder hvor jeg ikke har hatt liksom et setup og et sted med alle mine ting, sånn at jeg kunne spille inn en video til dere. Jeg har jo vlogget mye. Jeg har jo spilt inn disse DPS-vloggene, som jeg ikke helt har skjønt jeg har gitt litt opp. Jeg filmet en veldig lang DPS-vlogg for noen uker siden, men så har jeg bare endt opp med å ikke redigere den, fordi det er så voldsomt mye prat i den. Og så har jeg jo filmet Nelle blir sunn. Vlogging har jo vært enkelt for meg, fordi jeg bare kunne ta opp kamera, ta opp mobilen, filme og bare bevege meg rundt, mens dette med setup og sånn har vært litt vanskeligere. Jeg bor jo nå med en person som jeg ikke kjenner, og det har vært veldig uvant for meg å gå rundt her med en person her veldig ofte. Særlig når jeg ikke kjenner personen. Men i dag så er hun ikke hjemme, så da kan jeg spille inn en video. For de som ikke vet det, så har jeg fagbrev i barnehage, og har jobbet i barnehagen ganske mye nå i det siste. For de som ikke har vet det, eller har fått med seg, så har jeg begynt på nye ADHD-medisiner, og jeg tror kanskje det er de som fungerer, og gjør sånn at jeg har veldig mye, jeg vil ikke si veldig mye energi, men jeg vil si mer overskudd. Jeg trives mye bedre i jobben nå, fordi jeg har så mye overskudd, og jeg merker det også på kollegaer, på barna, og alt sånt her, at jeg er mer sånn, og jeg har lyst til å gjøre ting når jeg kommer hjem. Som regel har jeg bare lyst til å sove. Så det er mye omveltninger i livet mitt, det er mye som skjer for tiden. Og med tanke på at det har gått såpass lang tid siden jeg har vært på kanalen i det formatet her, så har jeg lyst til å sette i gang kickstartet det på slutten av året med en Q&A. Er du fornøyd med ADHD-medisinen Aduvance? Positiv slash negativt med den. Grunnen til at jeg velger å svare på det spørsmålet er fordi at jeg vil si hvordan det har påvirket meg. Nå er det ikke noe sånn at denne medisinen fungerer bedre på disse personene, og denne medisinen fungerer bedre på disse personene, men alle får forskjellig virkning, typ. Og jeg har faktisk lært hvorfor. Det er ikke fordi en har mer ADHD enn den andre, men det handler om at kroppene våre absorberer næring fra mat, næring fra ting, medisiner, alt forskjellig utifra hvordan vi lever livet vårt, enkelt og greit. Hvis jeg er en veldig inaktiv person, så vil medisinene mine ikke tas opp like mye, og derfor så vil heller ikke kroppen min absorbere medisinene, og da vil ikke den få en, altså like bra, og da vil ikke den få en veldig bra virkning. Men hvis jeg tar medisinene mine på morgenen, drar på jobb, er i aktivitet, så skjer det mye ting kjapt, mye kjappere. Og jeg vil få en bedre virkning av medisinen. Jeg slutta jo på Ritalin, fordi jeg ikke syntes jeg fikk den effekten jeg ville ha lenger. Så jeg bytta til Aduvance når det hadde gått 6 uker eller noe sånt. Og Aduvance er jo som regel ikke noe man får lov til å starte på med en gang. Og det her er det veldig mange som sier er fordi at det er dyrere for staten. Det kan godt hende det, men ifølge min psykiater, som jeg har stor tiltro til, så handler det om at Aduvance har jo faktisk amfetamin i seg. Ritalin har amfetamin-lignende stoffer, mens Aduvance har amfetamin. Sånn at de vil være litt mer forsiktige med Aduvance. Jeg startet med 30, kjente ingenting på det. Psykiateren min var veldig sånn påpasselig med at jeg skulle prøve det noen uker. Synes fremdeles ikke det funket, så jeg trappet opp til 50, og synes at det fungerte bedre. Jeg har syntes det har vært veldig vanskelig å kjenne forskjell, fordi at jeg har hatt en arbeidsdag hvor jeg har vært mye hjemme, og uavhengig om jeg har tatt medisin eller ikke, er jeg bare hjemme, går og surrer hjemme, så funker heller ikke medisin for meg, og jeg merker egentlig ikke noe forskjell, annet enn at jeg kan miste litt matlyst. That's it. Men når jeg er på jobb, så har jeg en formening om at jeg har mer energi, eller jeg har mer overskudd. Jeg hopper og danser mer, og jeg er overalt i utegården, i stedet for å holde meg liksom litt her på samme stedet, fordi jeg er litt sånn tung og sliten i kroppen, mens nå er jeg sånn tjup, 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 overalt. Jeg har vært på jobb i dag, klokka er 8:30 på kvelden, og jeg er
her. Og det synes jeg er veldig deilig. Selv om medisinen begynner å gå ut, kan sitte i 12 timer, kan sitte i et par timer mer. Jeg tok den klokka 8:45, så cirka nå så har det gått 12 timer. Jeg opplever kanskje i større grad at jeg oftere klarer å sitte lenger og skrive mailer for eksempel, eller sitte og redigere, eller holde meg konsentrert om noe. Jeg føler jeg, fordi uten medisiner så kan jeg jo også det. Og det kalles for hypofokus, og det er at når du først setter deg inn i noe, bestemmer deg for at dette må bli ferdig fordi det er deadline i morgen, så får du det som regel alltid til. Man utsetter, men er deadline i morgen, da skjer det noe i hjernen, og du klarer å fokusere, og du klarer, ja. Jeg føler at den der kommer mye oftere nå enn hva den gjorde før. Jeg har bare gått i 3 uker på den eller noe sånt, så jeg synes det er litt vanskelig å se enda. Men det jeg merker mest er på energinivået. Er det noe mer? Jeg føler egentlig ikke det gjør så mye med humørsvingningene mine. Det gjør noe med den tyngdefølelsen i kroppen, at jeg føler meg fort utbrent og sliten og nedstemt og alt det der. Det er mye jevnere nå, føler jeg. Jeg går ikke veldig i de gropene. Jeg er veldig flink til å på en måte, når jeg kjenner at det blir litt mørkt, så er jeg litt flink til å selv dra meg opp. Og bare, ja. Og at jeg på en måte har blitt litt mer sånn positiv på fremtiden. På en eller annen måte, ja, livet mitt, jeg føler det litt mer lystbetont. Men grunnen til at jeg sier at jeg synes det er vanskelig å kjenne etter, er fordi at jeg har disse periodene, og har hatt disse periodene i hele livet mitt, hvor ting har vært veldig lystbetont, plutselig i mørke desember, ikke sant? Sånn at jeg skal ikke ta det for gitt at det er jeg selv som bare har en bra periode, men det kan også være medisin, I don't know. Det negative med den er at jeg har mistet litt matlyst. Men med ADHD så følger også binge eating, hos mange, og som gjorde til at jeg i et par år gikk opp i vekt, fordi når jeg var deprimert samtidig som jeg bing spiste, vet ikke hva man sier på norsk, så gikk jeg ganske fort opp i vekt. Jeg har jo alltid vært en veldig tynn person, og føler mer nå at jeg har blitt mer meg selv. Jeg har alltid vært en småspist person, sånn at jeg ser ikke på dette som et problem. Jeg spiser grønnsaker og hver dag og næringsrike måltider, så bare tok blodprøve for noen uker siden, hadde litt D-vitaminmangel, har gått på D-vitamintilskudd. Tipp topp, tommel opp, føler meg frisk med frisk. Ok, la oss gå videre. Kan du ha haul etter julaften og vise hva du fikk? Jeg har aldri gjort dette. Jeg har aldri laget en sånn type video, og det er fordi... Nå kan være kjedelig meg. Jeg er ikke en materialistisk person. Bortsett fra når det kommer til klær. Jeg elsker å ha mye klær. Ellers så bryr jeg meg ikke om hva jeg har. Jeg har et kamera som så vidt fungerer, men det fungerer. Jeg har denne mikrofonen her, som ser sånn ut, og har gjort det i over et år. Jeg har mikrofonen min stående på et nattbord, fordi jeg ikke gidder å kjøpe noe stativ til den. Ok, mobil er det jeg bytter ut cirka en gang i året. Og MacBooken, som jeg hadde før jeg måtte kjøpe ny, fordi den andre gikk i gulvet, hadde jeg siden 2014. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier alt dette her, gir mening. Jeg vil bare poengtere at jeg ikke er en materialistisk person, det var det jeg skulle gjøre. Men denne ADHD-en min får meg til å overforklare absolutt alt, og så glemmer jeg hva jeg egentlig skal si. Jeg er vokst opp i, jeg vil ikke si fattigdom, men jeg vokste opp med en mamma som var aleneforsørger, og vi hadde veldig, veldig lite penger. For meg var det veldig vondt å høre om alle vennene mine som var på disse dyre feriene i sommerferien, og alle som hadde fått dritmye dyre greier, fordi barn vil gjerne ha det andre barn har for å føle en verdi, noe jeg synes er jævlig trist. Derfor, enkelt og greit, har jeg ikke noe lyst til å lage en haul-video, fordi jeg ikke vil presse opp i trynet til folk hva jeg har og hva jeg får, fordi at det betyr egentlig ikke noe, hvis du skjønner. Jeg synes det er ekkelt når hvert, altså, hvertfall når det er folk på min alder da. Så har jeg fått denne Dior-vesken, og så har jeg fått denne Louis Vuitton-baggen, og så har jeg fått disse Chanel-skoene. Ja. Så nei. Og jeg vil bare si at du er ikke mindre verdt om din familie ikke har råd til å kjøpe dritdyre gaver. Fordi tro meg, å ha et godt forhold til familien sin er det som teller. Ja, men altså, det er så teit å si det. Men gaver som du får nå som 15-åring har ingen verdi når du er 16. Skjønner du hva jeg mener? Det har ikke noe verdi. Det som har noe verdi er at du forstår omfanget av penger, og du forstår, det ligger mye dypere. Jeg kan jo være ekkel og si at jeg har vært begavet. Jeg har vært heldig som har fått det den karrieren her, og har klart å tjene levbare summer og vel så det enkelt år, men jeg har allikevel vært
en depressiv jævel som ikke ville leve. Så penger har ikke noe å si, gaver har ikke noe å si. Det er gøy i ett minutt, og så betyr det ikke noe lenger. Ok, da går vi videre. Dette er veldig nytt. Dette er et spørsmål jeg har fått en del av. Er du og Isabel fortsatt venner, liksom? Henger dere mye og sånt, eller har dere vokst litt fra hverandre? Jeg vil ikke si at vi har vokst fra hverandre. Det handler vel mer om at Isabel er en person som er veldig mye mer sosial enn hva jeg er. Hun får energi av å være med folk, så vidt jeg har forstått henne, og jeg mister mye energi. Jeg blir veldig sliten, er en typisk introvert, og trives veldig ofte i mitt selskap. Jeg er fortsatt like glad i Isabel, som jeg alltid har vært. Veldig søt jente. Vi har ikke vokst fra hverandre. Det er bare at jeg er bare mye alene. Jeg liker å være alene. Kanskje ikke så personlig spørsmål, men skal pikk og tampong i samme hull? Ja, det skal i samme hull. Har du noen gang reklamert om noe du egentlig ikke har likt? Ja, men det er ikke så juicy som det dere tror, fordi det er mitt aller første samarbeid. Det er mitt aller første samarbeid, og det var året jeg begynte på folkehøyskole i 2015. Da fikk jeg forespørsel fra en bedrift som solgte kuponger. Om jeg ville dele en rabattkode. Og, nei, vent, to! Det er mine to første samarbeid. Jeg dreit egentlig litt i den rabattkoden og det samarbeidet. Det jeg syntes var gøy var at jeg kunne vise en kreativitet på en annen måte. For de som er The OGs og som har fulgt meg en stund, så lagde jeg en video om hvordan man kan trene hjemme. Jeg syntes det var veldig, veldig gøy å lage den videoen. Og så, om det var første, eller om det her var den første. Det var i hvert fall for et svømmemerke, eller sånn bikini-merke. Det var enten første eller andre samarbeid. Jeg var i hvert fall ung og dum. Og dealen var, jeg skulle dele en rabattkode som mine følgere kunne få. Og hvis 200 stykker brukte koden min, så skulle jeg få en bikini. Så jeg bare, vær så snill, kan dere kjøpe den? Så si da. I snitt, si en bikini kostet 300 kroner. 300 kroner ganger, så var det 200 som måtte kjøpe. Så de skulle da tjene 60 000, og så skulle jeg få en bikini. Om jeg var heldig og solgte 200 bikiner. Og jeg bare, ok! Klarte ikke å nå det målet da, for å si det sånn. Men ellers så er jeg en veldig selektiv person når det kommer til samarbeid, som dere kanskje har merket. Det er ikke veldig mye reklame på disse kanalene mine, og det er fordi at jeg er selektiv med det jeg velger å publisere. Jeg har gjort en som har vært litt sånn, for noen år siden, som var litt sånn 50-50, men da hadde jeg fått en enorm skattesmell, og jeg trengte penger. Nå har jeg lært meg å endre skattekort, så nå skjer ikke det mer. Så ja, det var den juicen dere fikk der. Hvor gammel var du da du fikk ADHD? ADHD er jo noe man er født med. Men jeg regner med at du lurer på når jeg på en måte fikk diagnosen. Jeg mener det var 8. klasse. Så det er egentlig relativt sent. Men til å være jente er det ganske tidlig. Og med det så mener jeg at det er veldig vanlig for jenter å bli utredet senere. Fordi det er ikke like ofte for jenter som for gutter å ha den kombinerte typen. Altså også hyperaktivitet. Som da vil si at jenter som oftest bare blir sett på som at de har dysleksi, for eksempel, ved å ikke forstå en oppgave, eller må bruke lang tid på å forstå en oppgave, skrive feil, og så videre og så videre. Mens for meg så var det bare at jeg ikke klarte å konsentrere meg. Heldigvis så hadde jeg den kombinerte typen, så jeg var også veldig utagerende, jeg hadde mye energi, og jeg klarte ikke å sitte stille, og det ble snappet opp mye fortere. Og jeg var også heldig som hadde barnevernet i systemet fra jeg var 3 år gammel, som også sikkert var med på å se at, hei, dette er en utvikling som er litt spennende. Her burde vi utrede litt. Hvordan komme seg videre når man sitter fast generelt i livet? Den her skal jeg ikke gjøre sånn dyp og lang. Men jeg vet at dette er noe som kan treffe ganske mange. Så jeg sier mine egne erfaringer. Uansett hvor mye livserfaring man får, tror jeg, så vil man alltid havne i perioder hvor man føler at alt er håpløst. Jeg tror at jo oftere du på en måte opplever dette her, noe som da kommer med alderen, så tror jeg at det er lettere å bare la det gå forbi, uten at man graver seg så ekstremt dypt. Det jeg har lagt merke til, det jeg
har gjort er å endre rutiner. Jeg gjør ting mer spennende for meg selv. Jeg sier ja til ting, selv om jeg egentlig ikke har noe lyst, fordi jeg vet at når jeg går ut den døra, så blir ting mye bedre for meg. Ellers så lar jeg som oftest bare tiden gå, fordi jeg vet at jeg kommer meg ut av dette her snart. Da ligger jeg og ser på serier, og jeg spiser digg mat, og så skjer den der kjemiske ubalansen, blir den litt mer i balanse, og så er det lettere å gjøre ting. Og aksept er ekstremt viktig, at du skal ikke tenke, åh, jeg hater at det er sånn. Åh, hvorfor er det sånn? Jeg hater det. Blir ikke noe bedre av det. Bare tenk at sånn her er det nå, og det er ikke noe jeg kan gjøre veldig mye med. Godta at det er sånn, og når du heller begynner å bli litt bedre, så kan man ta litt tak ved å søke hjelp, eller man kan begynne å gå mer turer, man kan spise bedre, gjøre sånne enkle grep da. Det er også flere som spør om hvordan det går for tiden, om jeg har det bra, og det er veldig hyggelig at dere spør om det. Og som jeg sa innledningsvis, så er jeg i en bedre periode nå. Det kan hende at jeg har det skikkelig dritt i morgen, I don't know, men jeg skal på jobb i barnehage. Så I guess not. Jeg tror det blir en veldig bra dag. Jeg merker at jeg blomstrer veldig mye mer når jeg får gjøre ting som jeg vet jeg er flink til, og som jeg trives godt i, som med barnehagen. Det gir meg så mye, og det er lett for meg å bare jobbe masse når jeg vet hvor mye det gir meg. Så for meg så er det viktig at jeg fortsetter med det, og at jeg driver med YouTube litt sånn på kveldstiden, og har funnet ut at jeg har det veldig bra når jeg får gjort det. Selvfølgelig, det er jo enkelte dager, perioder hvor ting ikke er sånn. Jeg har min siste gruppeterapi nå på onsdag. Det blir helt forferdelig. Jeg gruer meg skikkelig til det. Jeg fikk panikkanfall foran psykiateren min, og bare jeg er ikke klar til å gi slipp. Jeg trenger dette her en gang i uka. Men jeg føler at jeg har funnet mange nye nøkler i livet. Så at du fortalte mamma om det her, om denne gruppeterapien, og hvor mye jeg har lært, og hvor mye jeg har utviklet meg, og hvor mye forståelse jeg har fått for meg selv, og hvor våken jeg har blitt overfor hvem jeg er, og hvor mye aksept jeg har fått for den jeg var, og hun satt og bare, åh, du er så voksen, og åh, du er så reflektert, og jeg har det bra, tror jeg. Jeg har det bedre hvertfall. Trigger warning. Jeg er ferdig å snakke om det her. Har du slitt med selvskading? Ja. To forskjellige typer selvskadinger, vil jeg kanskje si. Jeg har slitt med den klassiske, ikke kutt på armen, men jeg brant meg på armen. Det her er mange år siden jeg har sluttet med nå. Jeg har det skrevet ned et sted. Det er 6 år skadefri og sånt. 7, kanskje. Men jeg brant meg selv, og så kloret jeg meg i brannsåret. Altså, skadeomfanget var ikke veldig stort, for det turte jeg ikke. Men jeg ville kjenne litt, på en måte. Og så gjorde jeg det også fordi jeg ville ha oppmerksomhet. Ikke fra venner, men fra systemet jeg var i. Det var en måte for meg å si frem at jeg har det ikke greit. Jeg følte meg bedre ved å gjøre det, fordi fysisk smerte var bedre enn den psykiske, men jeg gjorde det også som et rop om hjelp. Den andre type selvskading var i 2018, hvor jeg misbrukte alkohol. Og jeg så ikke det før korona kom og alt stengte. Jeg har laget en video om det på kanalen hvis dere er interessert i å høre hva jeg har å si. Men det var en vanskelig periode, og det var vanskelig for meg da jeg innså at det har vært et selvskadebeteende, håper jeg på å si. Men ja, ikke noe mer enn det. Folk får ikke være med meg siden jeg bor i fosterhjem. Har du opplevd det? Hva mener du med det? At foreldre sier til sine barn at ikke være med henne fordi hun bor i fosterhjem? Det har jeg faktisk aldri hørt om. Og jeg har heller aldri opplevd det selv. Det er jo fryktelig merkelig. Fosterhjem har jo ingenting med deg som person å gjøre. Det er jo bare fordi at foreldre de er ikke kapable til å ta vare på sitt eget barn. Det er jo ikke noe i veien med barnet. Dette her er jo kun foreldre. Så det håper jeg virkelig er en holdning som folk flest ikke har. Fordi det er sårt nok i seg selv å bo i et fosterhjem og føle seg annerledes. Så at folk i tillegg skal si at ikke være med henne for hun bor i fosterhjem, det gjør meg egentlig oppriktig forbanna hvis det er en greie. Det håper jeg virkelig ikke. Det er ufattelig trist at det skjer med deg, og jeg kjenner at jeg blir på gråten, liksom. Det er skikkelig dårlig gjort. Men jeg bare håper ikke at du selvfølgelig tar man seg nær av det. Men da vil jeg bare forsikre deg om at det er ikke noe i veien med deg. I det hele tatt. Jeg håper dere er klar over hvor mange det er som faktisk bor i fosterhjem, og hvor ekstremt vanlig det er. Sadly enough, men det har ikke noe med at barnet er umulius, liksom, å gjøre. Så er det noen du kjenner eller vet om som bor i et fosterhjem, så burde du jo i hvert fall være med den personen. Liker du rånere? Nei. Neida.
Jeg har ikke noe formening om rånere i det hele tatt. Jeg er jo fra bygda, og var jo, jeg vil ikke si jeg var en del av rånemiljøet, men jeg kjente jo noen og satt litt på. Noen vaner du vil endre på i 2023. That's a lot. Noen vaner som jeg vil endre på tvert, og som jeg på en måte har, føler jeg, blitt litt bedre på, begynner å avvende meg. Det er å bare drikke vann når jeg er tørst. Jeg er veldig flink til å gå og hente meg en monster eller drikke cola når jeg er tørst. Men man blir jo ikke utørst av det. Den andre dårlige vanen, det er snus. Jeg med helseangst som utsetter meg for dette, jeg er jo livredd noen ganger, hvertfall på kvelden jeg sitter alene og tar meg snus, så er jeg sånn, å herregud, tenk om dette er snusen som gir meg kreft. Det henger jo ikke på greip. Noen andre vaner, det har med ADHD-en min å gjøre, og det er at jeg er veldig, veldig flink til å gi opp når jeg ikke får til ting med en gang. Jeg blir ekstremt irritert, sint, forbanna, og jeg lar det gå utover folk, sånn at det er jo ikke bare en vane, på en måte. Det er jo impulsen i meg, men det jeg har lyst til å endre der, er å bare prøve litt til. Jeg hadde et fisheye-kamera, og så hang det seg opp. Så kastet jeg det i gulvet, og nå er det utenlagt. Det her har jeg snakket om i terapien, er et problem for meg. Fordi jeg ser for meg at det kameraet er sånn. Og da vil jeg vise det jævla kameraet at det er ikke du som bestemmer, det er jeg. Så da kaster jeg det i gulvet. Og så sier hun ene psykologen sånn, du tar ting, det virker som at du tar ting veldig personlig. Du ser for deg at det kameraet, ikke sant? For jeg ser for meg at det kameraet har et liv, og jeg ser for meg at det har en hjerne, og at den har følelser. Og da mener hun at jeg er veldig sånn visuell. Jeg ser for meg ting, og det er ikke en dum ting i det hele tatt. Så hun bare sånn, hva om du på en måte visuelt banker kameraet? Du gjør det ikke, men du tenker det. Du ser det for deg. Det må være fysisk. Sånn at det er en utfordring. Og så til siste spørsmål. Funket rosmarinoljen? Jeg har jo bare brukt den i 3 uker. 3 uker, en måned eller sånn. Jeg ser ikke noen spesifikke endringer enda. Bortsett fra at, fordi at det er sånn cirka til her, håret mitt vokser. Og har alltid vokst. Så det blir spennende å se om det faktisk fortsetter å vokse. Problemet mitt er at håret mitt har vært usunt, så det har knekt. Det har knekt når det har kommet cirka hit. Men nå bruker jeg jo rosemary oil, og jeg bruker kerastase-shampoo, og jeg bruker masse Olaplex-produkter. Håret mitt har aldri vært så sunt som det er nå. Det er så shiny der, og det er allikevel 3 dager siden jeg vasket det håret. Håret mitt har blitt veldig tynt de siste 3 månedene. Jeg har stresset mye, jeg har hatt D-vitaminmangel, jeg gikk jo på Ritalin som gjorde at jeg mistet litt hår, sånn at håret mitt har blitt ekstremt tynt. Så det har vært ganske mye på en gang. Men med tanke på at jeg bruker alle disse produktene i håret mitt nå, så forhåpentligvis så knekker ikke håret mitt like mye som det gjør. Sånn at det hjelper ikke å bare putte masse sunne produkter opp i hodebunnen hvis du ikke tar vare på tuppene dine, fordi tuppene knekker jo. Ikke sant? Mens håret fortsetter å vokse, så knekker jo tuppene, og da blir det jo ikke lenger. Så ta vare på tuppene deres, folkens. Olje det min. Jeg bruker den rosemary oil, den bruker jeg 2 ganger i uka. På vaskedagen så bruker jeg den i hele håret. Sånn fra klokka 6 cirka, til kanskje 10-11. Og så tar jeg Olaplex nummer 3, smører inn i hele håret, sover med det. Vasker du ut dagen etterpå med Kerastase Desinfic Shampoo. Og så har jeg Olaplex nummer 8 i en halvtimes tid. Vasker ut det, så har jeg enda mer Olaplex balsam i tuppene for enda mer fukt. Vasker ut det etter 10 minutter, og så har jeg Olaplex nummer 6 og 7. Som er sånn fuktighetsboost, som er livin, som jeg går med i 4 dager før jeg vasker hår på nytt. Så yeah! Det var videoen. Jeg sitter her med like mye energi som det jeg gjorde da jeg først startet videoen. Så åpenbart er det jo ting som er bedre med meg. Jeg takker og bukker for at dere spør og graver om hvordan jeg har det. Jeg synes det føles deilig at det er noen som bryr seg. Det er lett å føle seg litt glemt når man er en person som ofte sier nei til ting, fordi folk slutter å invitere, folk slutter å spørre. Så det gjør meg veldig godt, og jeg blir varm når dere spør. Og legger merke til ting. Men jeg håper hvertfall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hejdå!